det handler om å være litt sånn åpen for at ofte er 20-30 minutter mer enn godt nok også, hvis det er det som trengs. Ja, og det er viktig å tenke på. Det må ikke være en time. Hei og velkommen til treningsprat. Du hører på meg, Anders Muren. Og meg, Thomas Brunn. Og i dag skal vi snakke litt om noe vi får ofte et spørsmål om, både fra våre følgere på sosiale medier, men også venner, familie og egentlig, jeg i hvert fall får høre ofte da, det er hvordan er egentlig hverdagen din, og spesielt treningshverdagen da? Hvordan får du tid til alt? Ja, for det blir jo en del treningstimer. Det blir det. Og det er veldig ofte jeg tenker på det selv, bare sånn, har jeg egentlig 24 timer om dagen? Det virker som jeg har noen timer flere en gang, at det bare det går rundt på en veldig god måte da. Og sånn er jo for deg å føle noe egentlig da, både med jobb og alt. Du kan jo ta et eksempel, i går for eksempel, så var det rundt 2,5-3 timer med trening i løpet av dagen. Så det var en økt på morgenen, og så var det en økt på ettermiddagen, som vi gjorde sammen. Og folk lurer jo på ofte hvordan dagene ser ut, hvordan vi legger opp hverdagen, hvordan vi kombinerer dette med jobb og aktiviteter og være sosiale og sånne ting også. Mm. Så det tenkte vi å gå litt inn på i dag. Vår treningshverdag, rett og slett. Ja, og jeg vil jo starte med å si at for meg er det aldri noe problem å prioritere trening og prioritere jobb og prioritere kosthold og alt sånt der, da, for at jeg får så mye glede ut av det. Mm. Og det beste jeg vet å bruke tiden min på, det er de timene med trening som jeg utfører, på grunn av at det er på en måte min egen tid. Det er min terapi da, på veldig mange måter. Trening har blitt en så vesentlig del av hverdagen min, at uansett hvilken time i løpet av døgnet det snakker om, så vil jeg sette av tid til det, på grunn av at jeg setter så mye pris på det, da. Og så vet jeg hva det bidrar med. Samtidig så har vi begge to har jo målsetninger å jobbe imot. Mm. Og det er jo en viktig sånn bidragsyter av motivasjon da. Absolutt. For å få inn de treningsøktene i forkant av det målet da. Ja. For man vet jo at man stiller mye sterkere forberedt til det målet om man får ned treninger fram mot det. Samtidig så trenger man jo ha et spesifikt mål som et løp eller som en konkurranse å forberede seg til. Men hvis man har et mål om for eksempel å gå ned vekt da, så det er jo fordel å ha med seg trening inn mot det da, for å bygge muskler under perioden da. Og det vi har gjort, i hvert fall jeg har gjort, det er å ikke legge til treningen i en allerede travel hverdag. Mm. Jeg har fjernet ting som jeg gjorde før, som jeg ikke gjør nå lenger. For eksempel at jeg jobber mindre for å få tid til det. Jeg går veldig sjelden ut på kvelden, nesten aldri, for å ha liksom energi dagen etter også. Litt sånn som vi har snakket om med søvn og sånne ting, hvor viktig alle de tingene der er. Og egentlig alt jeg gjør i min hverdag handler enten om filming eller trening. Yeah. Og det kommer til alle vennskap jeg har, forholdet mitt, jobben jeg har, alle prosjektene jeg driver med, alt handler enten om filming eller trening. Mm. Det er de to tingene som jeg fokuserer på akkurat nå. Yeah. Alt annet er på en måte egentlig ikke like viktig akkurat nå da. Mm. Jeg spiller billiard noen ganger på kveldene, men det gjør jeg også med en Cola Zero. Yeah. Og det er liksom, det er det, that's it. Yeah. Så det er, jeg eliminerer veldig mye andre ting da, som kan distrahere meg fra det, og som gjør at jeg kanskje ikke får energi og tid til å gjøre de aktivitetene jeg har mest lyst til å gjøre. Jeg tror det er viktig på en måte om man har en liten sånn liste over, kanskje ikke en fysisk liste, men at man er bevisst over hva som er viktigst for seg. Da. Ja. Jeg vet nå i hvert fall for min hverdag, både fra når jeg startet ung alder med livsstilsendring til der jeg er i dag, så må jeg være ærlig og si at jeg har offret ekstremt mye av det sosiale. Mm-hmm. Jeg tror jeg har hatt veldig mange venner som har gitt litt opp på meg, da, på grunn av at jeg har prioritert så, egentlig nesten ved hver anledning, så har jeg prioritert heller å få enten hvile inn mot søndagen, i stedet for å dra ut som ungdom, på grunn av at jeg visste at jeg oppriktig ville mye, eller våkne opp 100% dagen etterpå, få en god treningsøkt inn, spise god mat og bare kose meg med det. Og så vet jeg at jeg har offret det sosiale på grunn av at jeg bare er så tilfreds med det treningen gir meg.
Det høres kanskje litt sånn, nesten litt rart ut å si det, at trening på en måte har erstattet i hvert fall noe av det sosiale man kanskje har i en sånn alder som jeg var i da. Men 100% oppriktig så fikk jeg veldig masse ut av det. Som sagt, det var en terapiform for meg som jeg ikke fant i de vennskapene jeg hadde der og da. Ja. Men som jeg senere tid nå har funnet i vennskap som jeg nå har, og har dannet på veien ditt da. Dannet gjennom trening, dannet gjennom coaching, dannet gjennom de interessene jeg selv har bygd meg opp til å være. For jeg føler at man, når man, i hvert fall jeg som er fra lite bygd da, litt i mindre plass, man på en måte vil liksom påtvinge den omgangskretsen sin. Mm. Man, du har liksom de folkene du går i klasse med, du har, det er dine bekjentskap da, og du blir liksom tvinget til at de skal være vennene dine en periode. Og jeg kjente jo på da at kanskje vi ikke hadde så mye til felles når jeg begynte å vokse opp da, ja. Og begynte å kjenne meg selv. De jeg hadde til felles med gaming var liksom i en periode i 3 år på ungdomsskolen. Men med en gang jeg var litt ferdig med det, så hadde ikke vi egentlig noe annet til felles. Og det, da gikk det opp en liten sånn bryte for meg at det må ikke være dine nærmeste venner. Så klart, du kan jo ha kontakt med dem, møte dem en gang iblant, for eksempel til jul når alle er hjemme liksom. Men du trenger ikke ha så mye mer med dem å gjøre da. Nei. Det var i hvert fall en ting for meg da. Det kan være en veldig vond overgang for noen. Mm. I hvert fall når det kommer til at du har den felles aktiviteten som du gjør med vennene dine, og hvis du ikke er interessert i å gjøre den aktiviteten så mye lenger, så kan det være at du mister de vennene også, at du mister kontakt veldig sånn, du blir litt faset ut da. Hvis de spør om du har lyst til å bli med mange nok ganger, og du sier nei mange nok ganger, så slutter de å spørre etter hvert. Ja, ja, det er jo tilfellet her for meg. Jeg sa nei så mange ganger at man bare endte opp med å regne med at jeg ikke ville være med. Ja. Og jeg forstår dem 100%. Begynner at jeg har sikkert gjort det samme selv hvis det har vært motsatt, at man blir sånn, nei, Anders, si bare nei hele tiden. Så, men for meg var det bare, det var egentlig ikke så mye spørsmål om hva jeg ville heller, begynner at jeg, som sagt, oppriktig 100% har bare satt så mye pris på den treningen. Og i hvert fall nå når jeg sitter igjen i hvor jeg er i dag, så skjønner jeg jo selv at jeg er ekstremt glad for at jeg tok de valgene. Kanskje jeg sitter igjen med en vennekrets som jeg egentlig ikke har følt meg så jeg har egentlig ikke følt meg på riktig plass da, hvis at jeg på en måte har heller prioritert det. Men samtidig så er jeg jo jeg synes det er feil å sitte her og si at ikke ha et sosialt liv på grunn av at du må trene. Det er jo ikke jeg prøver å si heller, men jeg bare sier hvordan det var fra min del da. Så for meg er jo litt sånn den sosiale biten i forhold til veldig sterke nære vennskap og sånn, i hvert fall i en periode ble jeg offret for at jeg ville få inn treningen min, jeg ville få inn og bli litt bedre på skolen for å komme inn på utdanning senere. Etter hvert så begynte jeg jo med coaching også. Og gjennom coachingen så har jeg jo kjent veldig mye på at man danner, selv om man ikke danner vennskap som er sånn personlig i forhold til du gjør ting sammen, så har vi veldig mye fine refleksjoner sammen. Da. Man prater om veldig mye fine ting sammen som jeg kan kjenne meg igjen i, som jeg tror de er coachet og kan kjenne seg igjen i. Og man danner jo et litt sånn tett bond der, da, som jeg føler liksom har dekket veldig mye sånn, behov for meg i forhold til å både vise at jeg har en større betydning for noen, men også i forhold til at jeg er faktisk en viktig person for noen. Da. For det tror jeg egentlig en vennskap er en veldig sånn stor greie om, da, at man det er en viktig ting for å føle at man har en tilknytning, da. Og det har egentlig coachingen gitt meg veldig mye, at jeg føler at jeg spiller en rolle i noens hverdag på grunn av den kommunikasjonen vi har, da. Ja. Det, men vi snakket jo litt om dette her i går, men jeg tror for voksne personer, da. Altså, i hvert fall voksne menn og gutter liksom i 20-30-årene, kan være litt vanskelig å, på en måte, å få nye venner. Ja. Fordi hvis du har kollegaer som du egentlig ikke er i samme aldersgruppe med, for eksempel, og du ikke har på en måte noen klubber eller kjennskap fra før, da, så du har mistet kontakt med alle vennene fra barndomstiden og ungdomstiden og sånn, og da blir du plutselig litt alene. Men da kan jo en sånn type aktivitet være et veldig bra inngangsparti i å få nye kjennskap, fordi har du den felles interessen på starten. Ja, absolutt. Og det har jeg merket innenfor triathlon i hvert fall, at veldig mange er, folk er veldig åpne og veldig innbydende, veldig inviterer til og sånne ting. Ja. Men det kan være innenfor hva slags aktivitet, det kan være for fotball, det kan være basketball, det kan egentlig være hva som helst. Jeg synes styrketrening på treningssenteret. Surfing er en genial aktivitet for å møte nye mennesker på. Helt fantastisk.
Ja, og så sånn, drar til styrketrening på treningssenter da. Og det er jo der jeg på en måte har knyttet mine vennskap, i hvert fall veldig mange av mine sterkeste vennskap fra starten av da. På grunn av at du er x antall ganger på et treningssenter til samme tidspunkt cirka, så skjer du på en måte samme person x antall ganger. Til slutt så blir man liksom sånn, gir et sånn, enten gir man bare et sånn liksom oppmuntrende nikk, eller så sier man hei, eller plutselig har man en samtale sammen. Og så plutselig er jo din person en person som du kanskje plutselig sier, ja, kanskje vi skal trene sammen neste gang. Ja. Kanskje vi skal, kanskje du skal spotte meg på en øvelse eller sånn. Og så da har du på en måte dannet en relasjon da. Så i hvert fall, sånn sett for min del, når jeg begynte på treningssenter hvor det var litt flere folk, så begynte jeg å danne litt sånn det var kanskje ikke direkte vennskap, men det var folk som bidro til at jeg fikk et sånn sterkere bond til jeg drev på med da. Ja. Begynte at det var litt gøy å få en sånn anerkjennelse fra dem da. Mm. Så jeg var kjent på triathlon i forhold til både folk vi hadde med podcasten der, som vi bare vært superkjekt og tatt en lunsj med etterkant, liksom. Ja. Og kunne prate med. Man føler jo liksom at man knytter bond gjennom den interessen vår. Da. Absolutt. Og da plutselig så, hvis noen hos oss da tenker at vi har lyst til å dra på en tur til Mallorca for eksempel og sykle eller en sånn ting, da kan man på en måte dra sammen alle sammen da. Ja. Og da blir det jo plutselig at du kombinerer de to tingene med ny aktivitet og, og få nye venner også ut fra det da. Ja, og så er det jo sånn, jeg turte jo så mange fra min første vennekrets som kunne dratt Mallorca med egentlig. Nei. Ingen, egentlig. Jeg tror de kanskje tenker litt andre ting om Mallorca enn hva vi tenker om Mallorca. Samme, samme Gran Canaria da. Stikte Granca for oss er liksom, da er sykkelen med. Ja, ja, of course. Hos noen andre så er det sånn, da er det festingen som er fokus. Jeg sa, skal du Mallorca og Magaluf eller? Ja, ja, ikke sant. Sånn, ja, men jeg skal sykle da. Ja, jeg skal bare sykle. Legge meg klokka 10 hver dag og... Ja. Ja, det er deilig. Men så er liksom, det er jo ikke en forståelse. Man har jo forskjellige liksom, forståelser for hvorfor man gjør ting da. Ja. Og det blir jo på en måte implementert i våres treningshverdag da, i forhold til å få ting til å gå opp da. Ja. Så dere her biten er en veldig vesentlig del av å få timene til å gå opp i forhold til hva prioriteringer man har. Men vi har jo også prioriteringer på når vi står opp om dagene i forhold til å få nok søvn da, som vi har snakket litt om. I forhold til hvor viktig det er. Så la vi liksom bygge, for jeg da bygger på blokk etter det. Får jeg de timene søvn jeg trenger, så kan jeg bare bygge opp dagen min rundt det, i forhold til når det passer best å ta din treningsøkt nummer 1, og treningsøkt nummer 2, og kanskje treningsøkt nummer 3 da. Mm. Men en veldig stor del av det handler jo om at man kontinuerlig på planlegget da. Det kjenner jeg i hvert fall på da. Hvordan ser liksom en vanlig hverdag ut for deg da? Nei, jeg våkner opp 4-14 om morgenen, rettes ned, tar en dusj, så har en 100 push-ups, mye enn en gang. Ja, nei, 100 pull-ups. 100 pull-ups, ja. Ja, nei, jeg er ikke helt del av det, dessverre, men nei, jeg våkner opp når jeg våkner opp. Jeg har jo alarm på det, så klart, i forhold til cirka den søvn jeg burde ha, da. Mm. Så starter jeg egentlig derfra. Veldig ofte bruker jeg å kjøre samboeren min på jobb, hvis du starter tidlig, for det er en veldig god anledning for meg å få i gang dagen min tidlig. Ja. Vi får kjørt ut og jobb, vi får en god samtale først der til å starte dagen. Så kan jeg kjøre direkte og ta i svømmeøkt for eksempel. Det synes jeg er veldig godt fra starten av dagen. Da. Man får våkne opp, man får en veldig frisk dusj. Komme seg ut av huset og litt. Ja, bare få komme seg ut og komme litt i gang. Da. Og det gir meg veldig mye motivasjon til å sette meg dem i jobb etterpå egentlig. Ja, så jeg liker dagene mine best når jeg starter med treningsøkt, og så begynner vi å jobbe etter treningsøkta da. Og da tar jeg bare og drar med meg en smoothie som jeg blander mye godt i, i bilen, så altså får jeg med meg det til trening. Og så er vi og går til treninga, får gjort ferdig den. God følelse etterpå, sitte og jobbe med litt mer inspirasjon og motivasjon i kroppen. Jeg føler i hvert fall at jeg svarer enda mer på rapporter da. Kan liksom være enda mer på det. Utifra det så er det egentlig mat på en måte som du tenker så mye på. Sitte i ro og hvile, bare være forberedt da. Ordner jo mye god mat, og næringsrik mat, ikke minst. Så jeg prøver liksom å dele opp det såpass at jeg er alltid fylt på næring til treningsøktene mine, men ikke fylt på for tett opp til treningsøktene. Ja. For jeg kjenner at det kan gi, som vi trønder å si, sting eller hold, tror jeg man sier. Ja, hold det. I flesteparten av Norge, sier det. det var litt det som en viktig del av planleggingen, at ok, måltid da kommer da,
Men da kommer måltid der i forhold til når den treningsøkta kommer, sånn cirka da i hvert fall. Mm. Jeg prøver ikke å ha et stort måltid tett opp til, men i fornuftig tid da. Så det er egentlig rett og slett en hver dag egentlig sånn planleggingsgreie hele tiden. Ja. Det vil jeg si. Jeg vet ikke hvordan du gjør det egentlig fra morgenen da. Jeg må nok planlegge uka min litt mer strukturert, fordi jeg har jo jobb på Foto.no som jeg skal gjøre 3 dager i uka cirka. Så jeg legger egentlig opp treningsprogrammet mitt basert på når jeg jobber og ikke jobber. Mm. Hvis jeg har en dag hvor jeg ikke jobber, så får jeg inn 2 økter på de dagene. Yeah. Hvis jeg har en dag hvor jeg jobber, så prøver jeg å få gjort den økten, treningsøkten jeg skal gjøre, på morgenen. Mm. Hvis det ikke er en lang økt da. Hvis det er en økt over 2 timer, så gjør jeg det etter jobb da. Mm. Men jeg pleier å stå opp sånn rundt 6-7, og jeg liker, som du sier, akkurat det samme, jeg liker å, hvis det er svømming, så liker jeg å ta den tidlig. Yeah. Styrkeøkt også, liker jeg å ta tidlig. Løping kan jeg på dager jeg ikke jobber, da spiser jeg en god frokost, slapper jeg litt rann, kanskje liksom, la kroppen liksom komme litt i gang da, og så merker jeg at jeg får mye mer ut av økten, hvis jeg ikke gjør det rett etter jeg har stått opp. Ja, det er jeg enig i. Ja, så det prøver jeg å gjøre da. Og også med styrkeøkt også, det gjør jeg liksom etter sånn 9-10-tiden, fordi der er det mange færre folk på treningssenterne. Ja. Spesielt i den perioden vi har i nå. Mm. Da er det ikke så stort rush. Og så er det, ja, hvis jeg jobber så er det veldig 9-5, veldig standard 9-5. Vi har en kantine her hvor jeg spiser egentlig det samme hver dag. Mm. 4 kokte egg, 4 brødskiver og litt skinke og litt agurk. Og fyller opp der sånn buffet da. Så det koster 32 kroner uansett. Bare å spise. Ja, så for meg så er det egentlig mer lukrativt enn matpakke. Mm. Fordi jeg kan ta 100 gram skinke hvis jeg vil. Og bare det koster jo 20-30 kroner. Ja. Og, så det er veldig standard da. Og de kantinene synes jeg er veldig kjedelige. Jeg spiser aldri varm maten, ingenting annet enn det. Og det er jo på en måte en liten sånn... I hvert fall mange andre ser på det som en liten offring da. Man tror at man må offre varm mat og sånn. Ja. Man må jo ikke det, men det er jo i forhold til preferanser da. Mm. Kanskje føler jeg litt bedre med den maten du spiser til lunsj, til treningsøkta du har kanskje senere på dagen. Ofte kjenner jeg i hvert fall på at jeg spiser litt lettere mat som brødskive med litt godt pålegg på en måte. At det sitter kanskje litt bedre i kroppen. Spiser i hvert fall ikke noe veldig mye krydder av mat før løpeøk for eksempel. Jeg har gått på en blemme før og hadde en indisk rett, og så 2 timer etterpå skulle han løpeøkt. Sitt liksom har sånn indisk oppi halsen hele økta. Men det er også at liksom, jeg vet ikke hvor mye proteiner og næring og sånne ting det er i den varmmaten heller. Ja, så jeg vet ikke hva jeg får i meg. Ja. Så jeg går jo etter en kostholdsplan som du har satt opp, sånn cirka. Ja, den ligger liksom i hodet mitt nå. Ja. Så det er jo havregrøt hver morgen egentlig, med proteinshake. Det er sånn standard frokost. Det har funnet ut funker for meg. Prøver å holde meg unna laktose så mye som mulig, fordi det reagerer jeg litt på. Mm. Så det er veldig sånn standard, basic, god hverdagskost, egentlig. Ja. Men ikke noe sånn ekstra ting, da. Så det er veldig lite smør, appelsinjuice, og alle de ekstra tingene som har mye kalorier i seg, det prøver jeg liksom ikke ta for mye av, da. Mm. Har jeg litt sånn... Det er jo ikke direkte farlig med smør og appelsinjuice og sånn. Det er jo ikke. Men det er jo bare liksom, det er lett at det blir mye av det da. Det er veldig lett at det kan bli veldig mye av det. Hvis du gjør det hver dag, på en måte, så kan det bli litt sånn mye av det. Så det samler jo seg opp da. Selv om målet ditt ikke er vektnedgang, så er jo heller ikke målet ditt vektoppgang på en måte. Du vil jo holde liksom der du er nå. Og jeg er ikke sånn super nøye på vekten, men jeg veier meg en gang iblant, og hvis den begynner å gå litt opp, så er jeg mer bevisst på, liksom, ok, nå må jeg være litt mer streng på dieten. Ja. Så det er ikke sånn super streng, men vi har jo holdt coaching såpass lenge nå, at det ligger litt i bakholdet når jeg velger maten jeg skal spise. Da. Ja, og det er veldig befriende å høre, også, for jeg kjenner jo på det selv nå, at jeg har hatt veldig mange år der jeg har vært veldig låst til å veie opp mat og telle kalorier da. Rett og slett på grunn av at jeg syntes det hadde vært greit å ha det litt kontroll på det da. Vært litt sånn kontrollfrik på den. Men siden november tror jeg, har jeg egentlig bare tenkt at okay, nå skal jeg bryte meg løs fra det og heller tenke at jeg skal generelt spise sunt, overordnet sunt mat. Ikke overdrive mengdene.
Og heller ikke spise så mye snop og sånn rundt hverdagen og sånn, som man kan kanskje gjøre da, i stedet for å bare så enkelt som ja, veldig mange sier at det er et bedre alternativ sånn proteinbar rinka enn sjokoladebar. Ja, jeg støtter den, men i stedet for å ta en proteinbar igjen, så kjøper jeg heller blåbær da, så jeg kan snakke på eller bringebær eller noe sånt, på grunn av at det var litt sånn du får mer av det for mine kalorier samtidig så er det superdigg. Ja, så det er litt sånn grep å bare tenke overordnet sunt, i stedet for å ta de valgene man egentlig du vet på en måte du kan kategorisere en rett, eller en snack som liksom, okay, kanskje ikke er like bra, og den andre en som er sånn litt mer fornuftig da. Så der jeg prøver å balansere meg nå da. Ja. Og det er jo med å gi meg en boost inn mot min hverdag, hvordan jeg legger opp dagene mine. Begynner at jeg får mer næring, jeg slipper å tenke alt for mye på kostholdet. Samtidig så kan jeg ha litt mer lett da, i forhold til alle måltidene jeg lager også. Har du ukeshandel? Både ja, nei, jeg har ukeshandlet kanskje tre ganger i uka. Det går jo mye mat. Ja, det er veldig mye mat. Hvertfall når du jobber hjemme. Ja, det er veldig mye mat. Hvertfall når man lager en del mat, forskjellige matretter, prøver å variere veldig mye da, og lage det innhold ut av det. Ja, det er det. Da blir det jo mye forskjellig. Men samtidig så har jeg ingenting imot det heller, på grunn av at jeg trives så godt med å lage det mye nytt da. Mm. Og jeg trives med å utforske litt rett og sånn da. Så det mange andre kanskje bruker på alkohol og fest og sånn, bruker jeg heller på mat da. Ja. Og det har jeg tenkt helt siden jeg var 18 år egentlig. Egentlig 16 år da. At det de bruker på fest, bruker jeg i stedet på mat og mitt da. Og det er en ting som folk også spør meg litt om da, med tanke på reising, men også med tanke på liksom, hvor mye man spiser, og at jeg liksom jobber litt mindre, og du snakker om kostnader, bare sånn, hvordan har du råd til det? Mm. Og da nevner jeg en ting, bare sånn her, ingen alkohol, ingen røyk, ingen fodora, ingen, ikke noe klær, kjøper ikke klær egentlig, bruker ikke penger på det, og alle de sånn utgiftene sånn generelt som, hvis du bare skal en tur ut på byen da, og så plutselig så skal man da ha taxi hjem fordi det er litt sånn sent, en halv liter koster 80 kroner eller noe sånt nå, og det er sånn, det går veldig mye penger på sånne ting da, hvis du gjør det to ganger i måneden, så er på en måte det, som jeg sier da, bruker jeg heller de 2000 kroner ekstra på matbudsjettet mitt i stedet for, eller flybilletter, eller andre ting da. Jeg har veldig få kostnader utenom, igjen, filming og trening. Det er liksom de to tingene. Og filming og trening, det er, reising er liksom i den, følge med i den pakka der. Det er liksom, det er de tre tingene som jeg bruker penger på. That's it. Det er jo litt, det er egentlig, jeg kjenner meg veldig godt igjen i det, men det er jo samme her i forhold til når jeg reiser til Oslo da. Gjør det så klart på grunn av at jeg får masse glede av å være i å spille en podcast og sånn her, men nå på grunn av at jeg får veldig mye inspirasjon da, av å være her, både å trene på litt andre områder, bare være i byen her og se litt, få litt annen innflytelse egentlig da. Det er veldig sånn, det gir meg litt bidrag til min inspirasjon i forhold til både innholdsproduksjon, men også i forhold til trening og den videre progresjonen da. For jeg er i hvert fall nå på vinterstid og sånn, så blir man litt sånn, man sitter på rulla i x antall timer, man har nesten i samme mølle av x antall timer, man er inne og svømmer på samme bane x antall timer, man er på samme styrke, det er mye inn da, så det er godt å liksom få endret det opp til å ha litt annet mølle, ha litt annet plass å være på, ha litt annet folk rundt seg, så det er litt sånn, jeg vet ikke, på en måte det er jo koster jo litt å reise sånn, men det er jo for meg for å tenke at det er en investering i forhold til min inspirasjon, og at det hjelper meg å vekse litt videre. Men det er bare sånn, det er så lite som kan erstatte den gleden du har til en tur du skal til om et par uker, for eksempel. Det er sant. Bare hvor mye man kan glede seg til noe sånt nå, da. Og hvor mye det spriter av hverdagen din. Ja. Jeg kan ikke se for meg, liksom, det var en av de tingene jeg slet skikkelig med under pandemien, det at jeg ikke hadde en tur som jeg hadde booket. Jeg hadde alltid en tur boket et eller annet sted. Ja, og så var det ingenting, men nå har liksom det igjen bare sånn der, hver eneste tur jeg har boket fremover, jeg kleder meg så sykt i hver eneste av dem. Det gir meg så mye glede da. Jeg kjenner meg til Lanzarote nå. Ja, vi skal dit. En måned eller tre uker til vi reiser eller sånn. Og da, jeg kjente liksom siste, siden vi boket den og hadde konkurransen vår der, jeg har bare vært så inspirert på treningshverdagen og egentlig forhold til alt sammen da, både for å være mest mulig preppet dit da. Så det,
Nei, det, jeg tenker man må liksom vurdere hva som bestyr mest for seg. Det er jo kanskje, det er jo veldig mange der som ikke tenker så mye på racing at det betyr så mye da. Men i hvert fall for oss da, så er det liksom sånn, det er jo en prioritering inn for å gjøre hverdagen vår enda litt mer inspirerende da, kan man si. Absolutt. Litt mer tilbake til treningshverdagen. Det er jo, jeg er jo veldig heldig å være i en setting med tanke på jobb da, at jeg kan jobbe litt friere, men det er veldig mange arbeidstimer i løpet av dagen. Det går ned mye tid på arbeid, og jeg bruker mye tid på det. Men jeg kan dele opp litt mer da, i forhold til at jeg kan ta en liten intervall med jobb da. Jobb, trening, jobb, liksom, at det blir litt sånn. Og det gjør jo veldig sånn, for meg, for en perfekt anledning til å splitte opp treninger, sånn som funker for meg også da. Men ofte kjenner jeg på det, at man har en ting, hvis man, det er en ting man er invitert ut på lunsj eller middag eller noe sånt, det er en liten time der som man vet at okay, her skjer en annen. Det kan jo være litt sånn, noen gang litt ukomfortabelt å bryte seg ut av sirkelene. At du vet sånn, ok, her er det en time eller to som går til noe annet plutselig. Og det kan jo være sånn utfordrende momenter. Ja. Men jeg tror det er viktig at man ivaretar det også da. Jeg kjenner jo på det etter å ha sagt nei tusenvis av ganger til folk før i hvert fall, så vil jeg i hvert fall si ja til de riktige personene nå. På grunn av det gir veldig mye da. Og nå skal det jo også sies at både du og jeg har jo jobbet mot muligheten til å kunne tilrettelegge hverdagen vår for å få tid til det. Det er veldig sant. Og det er på en måte noe vi har vært veldig fokusert på å få til. Og har egentlig ikke noe kompromiss på det. Hvis jeg hadde fått en jobb hvor de krever at det er tilgjengelig på visse tidspunkter som noen andre setter opp, hvis jeg jobber vakter for eksempel, da er ikke det en jobb jeg kommer til å velge. Fordi det, sånn, det ødelegger fokuset mitt, det er liksom ikke det som er ønsket mitt. Og det er på en måte noe som man fint kan ha en samtale hvis du jobber på kontor da, for eksempel, og du merker at hvis du har et treningssenter rett ved deg for, også, og si det til sjefen, bare sånn, vet du hva, er det mulig for meg to ganger i uka å forsvinne en time midt på dagen, etter lunsj eller før lunsj for eksempel, hvor jeg på en måte er i et liksom, gåsøgne møte, og sitter en time ekstra de dagene. Bare spør. Mesteparten sier sikkert ja, bare sånn her, vet du hva, det får jeg mye mer ut av, jeg trenger den aktiviteten, og jeg får det liksom inn i hverdagen. Det er den eneste måten jeg får det inn i hverdagen på. Fordi hvis jeg drar hjem, så får jeg liksom ikke kommet meg ut på kvelden, og det er andre, andre forpliktelser. Mange har jo ekstreme forpliktelser, så akkurat det du sier, tror jeg er en veldig, veldig viktig ting å utforske, i hvert fall å høre om det er muligheter for. Du skader ikke å spørre. Nei. Du sier sånn her, vet du hva, jeg vil ta vare på min egen helse litt mer. Dette er måten jeg får det inn på. Jeg blir igjen en time ekstra, hvis det trengs. Er det noen mulighet for å få det til? Altså, sånn for bedriftshelse, sånn, så du tenker på helse til bedrifter og sånn, så burde det jo egentlig være anledning for det også. Det burde jo være rom, i hvert fall hvis man jobber en kontorjobb, der er mye sittestillende tid, og mye tid man kanskje sitter i dårlige sittestillinger, så burde man jo ha muligheter for å kunne frigjøre seg litt fra det. Jeg vet jo mange av dem jeg coacher er akkurat i en sånn der setting da. Og jeg tenker på, ja, jeg vet at du har de forpliktelsene der, men skal du la de forpliktelsene på en måte stå ved for helsa di da, for det er jo det i mange settinger det gjør til folk. Mange jobber overtid og får så lite tid for seg selv, og så tenker jeg, er det holdbart lenge da? Mest trolig ikke, men mest trolig ja, på grunn av at man er såpass sta nesten at man vil at det skal gå gjennom det. Arbeid er en jobb generelt for nordmenn da, og folk flest, det er liksom det man identifiserer seg med da. Arbeid er en så stor del av liksom, den totalmengden vår, hva vi bruker av tiden vår i livet på. Da. Så jeg tror det er like viktig da, å kunne liksom, i hvert fall høre med sjefen sin om det er muligheter her for å gjøre noe annet, for å frigjøre litt tid. Få en liten time, ikke det engang, 45 minutter trening for eksempel, i en anledning som passer litt bedre. I hvert fall utforsk det da. Får du et nei, så er jo det. Det er ikke mulig, men da har du derfor spurt og utforsket det. Og tenker det er mye bedre enn å sitte og liksom gnese over at du ikke får tid til trening. Og det kan være et kompromiss også, hvis du tar for eksempel å ha en halvtime lunsj, bruker 20 minutter på lunsj, og så har du en 10 minutter etter det, hvor du kan ta deg en gåtur, bare få litt frisk luft for eksempel. Jeg gjør det noen ganger, bare sånn, hvis jeg sitter på kontoret hele dagen, så sniker jeg meg ut sånn i 2-3 tiden. Det, i et kvarter. Og det er akkurat det også da, å bare ha litt, litt er veldig mye.
får du 10 minutter inn hver dag, så er det 70 minutter ekstra i løpet av uke da. Du kanskje får du enda mer enn 10 minutter en dag også, så er det liksom minutt man samler opp hele tiden da. Ja. Så, ja, jeg vet ikke, jeg tror det er veldig mange tidstyver her ute i verden. Absolutt. Jeg tror det er veldig mange tidstyver ute, veldig mange folk i forhold til, som man kanskje ikke ser, men nå kanskje man ikke er klar over, som man burde på en måte være litt mer åpen for å se da. Igjen så drar jeg litt en sånn sammenligning til en sånn praksisperiode jeg var i forhold til ergoterapi. Og der hadde man jo, ofte hadde man pausa på opp til 2 timer. Mm. Og da husker jeg at, så klart det er litt sånn uforutsigbart da, akkurat i den jobben der, hvordan liksom, sant, det kan jo at noen dager ble det 45 minutter, men noen dager 2 timer da. Men i en setting her så var det veldig ofte nærmere 2 timer da. Mm. Og da, jeg var såpass at jeg tok med meg da, i den perioden der tok jeg heller med meg bare Mac'en og jobba, mens jeg var i perioden der da. På grunn av jeg tenkte at, vet du hva, jeg må jobbe, jeg må få inn arbeid samtidig som jeg på en måte i den praksisen her, og hadde mulighet til det med det frirommet der. Så i stedet for å la en tidstyv bli stjert opp for at man bare sitter og babler sammen da. Det er viktig det også, å bare bable sammen, ha lunsjpøse sammen og være i sosiale. Men jeg tror ikke man trenger å bruke, hvis man bruker 2 timer av det hver dag, så ja, det tar veldig lang tid da, ja, gjør det. Og hvis man skulle bruke 2 timer hver dag på det, som man egentlig kunne brukt på noe annet, så tenker jeg det er en åpenbar tidstyv da. Mm. Men jeg tenkte i hvert fall over det da, at jeg synes det er rart at mange andre ikke tenker litt over at det ikke er litt lang tid at man egentlig ikke gjør så mye på det. Det var ikke noe mye annet som ble gjort av jobb og sånn heller. Man satt egentlig bare på lunsjrommet og minglet sammen. Og ja, det som jeg sier, viktig det også, viktig å være en del av fellesskapet. Men hvis man vet at det her er et sjeldent frirom man har fått tid til, så kanskje man har fått mer utbytte av å ha med seg arbeidstelefonen og tatt seg en gåtur da, for eksempel. Ja. For eksempel da, jeg har jo jobben på deg fortsatt, og du vet liksom at hvis det dukker opp nå, så er du lett tilgjengelig. Og for meg så var det liksom for å få inn i hvert fall kvalitet på jobben, og få inn kvalitet på planlegging og sånn der, så satte jeg meg heller en og en halv time eller en time da, der jeg kunne sitte med og jobbe og ha kvalitet på det, eller komme ut en tur bare for å få frisk luft og få litt energi da. Det var en av de tingene jeg gjorde under pandemien, hvis vi alle møtene var på Teams og Zoom. Ja. Mange av dem gjorde jeg mens jeg gikk ute, og ja, tok meg en kaffe og gjorde andre ting. Mm. Og var på da, selvfølgelig, og hørte på og sånne ting, men jeg fikk også liksom, vært ute i sola. Ja, ja, fantastisk. Det er sånn, det bare gjorde jeg. Jeg spurte ikke om lov på det, det var sånn det bare skjedde. Nei, jeg tenker jo noen ting, man burde, man må spørre om lov på alt i sammen. Nei. Men hvis det er noen åpenbare ting, må man jo det så klart da. Ja. Men sånn i forhold til det man vet gangene seg mest, og sin evne til å være produktiv da, så tenker jeg at hvis man vet det, så burde man heller gå for å ta seg en tur ut liksom. Absolutt. Og så få på litt energi. Ja. Så mens vi var inne på da, med tidstyvene, så er jo det vi kanskje har vært veldig flinke på å eliminere da. Mm. Både vi har blitt det, men så ser jeg sykt mange av dem jeg coacher har blitt det også. Veldig mange er veldig flinke på å eliminere tid som egentlig ikke brukes til noe da. Ja. Så klart de bruker til noe litt mer fornuftig i forhold til å planlegge litt for neste dagene, preparere litt kanskje mat for eksempel til de travlere dagene, så man da igjen sparer enda flere tidstyver ved senere anledning, men samtidig legger rammene til rette for å ta riktige valg. Så det var den tidstyvene der, som for meg i hvert fall som i en periode av livet mitt var det at jeg kunne sitte og se serier alt for lenge. Jeg kunne for meg var det veldig viktig å sette meg ned med mat og enten ha noen snakk med eller noe å se på mens jeg spiste mat. Og det kunne jo bli at da spiste jeg mat, og så så jeg serier, og så satt jeg der, bare fortsatt liksom, og trykket litt på telefonen, og så plutselig er det en time der som må forsvunne da. Ja. Det har aldri kunnet gått i hverdagen min nå. Nei. På grunn av at jeg er veldig avhengig av at de minutterne og timene jeg har, på en måte, de burde gå til noe av det jeg virkelig brinner for da. Så jeg føler liksom jeg truffer litt på det i forhold til coaching, og liksom lærer folk å på en måte se litt helheten i hverdagen, planlegge litt. Og da føler jeg selv på at jeg mestrer det, og liksom få bort de tidstyvene. Og så heldigvis at du skal kalle det en tidsstyv og heller ta det igjen på en kveldstid da, for eksempel. Mm. Legg ting bort og bestemt legg inn en tidsstyv på kvelden som kanskje får deg mer modus til å sove da. Ja. Vi har snakket om søvn i en episode der, hvor viktig det er. Og kanskje hvis du heller bruker de 2 timene du har brukt midt på dagen eller til kvelden, ja, kanskje hjelper det deg å få en bedre søvnrutine. Det kan jo ha en positiv dominoeffekt der.
Vi vil veldig gjerne høre fra dere, hvis dere har noen tips og råd om hvordan man får tid i hverdagen da, til å få inn trening og ting man har lyst til å gjøre. Da. Mm. Og fjerne tidstyver, som du sier, og få nok søvn, alle de tingene her. Ja, for det er veldig sånn, vi lever jo veldig vilt forskjellige hverdager alle sammen. Ja. Så det er veldig mye gode erfaringer i deres historier, så absolutt. Del med oss gjerne. Veldig gjerne. Så tror jeg det siste vi vil avslutte med her, det var egentlig at man er selv sjefen for sin valg i hverdagen, da. Hva man bruker tiden sin på. Så man kan jo tolke det hvordan man vil, egentlig, men jeg føler det er noe jeg i hvert fall har tatt med meg veldig mye i min hverdag. Da. Mm. At jeg var bestemt på hvert fall, at jeg skulle bruke tiden min på det som gagner meg. I hvert fall når det kommer til din egen helse, ja. Så skal du være, som jeg har sagt i en video som jeg har laget, da skal du være litt egoistisk. Og det skal være lov. Ja, det er absolutt egoistisk på et sånt plan. Det er ikke noe negativt at det er det, da, vil jeg si. Det burde være greit. Ja. Så jeg håper liksom at folk har fått litt mer sånn innblikk i vår treningshverdag og vår hverdag, hvordan vi implementerer tid til det. Det ble litt sånn digresjoner, føler jeg. Men samtidig så hadde jo egentlig alt sammen en liten forbindelse med treningshverdagen som helhet, da, for å få treningstimen til å gå opp. For jeg tror, hvis at, sånn som du klarer opp til det meste ditt, 12 timer trening i uka, med, i hvert fall med den jobbtiden du har hatt samtidig, som du har 12 timer trening i uka, så tror jeg det er mulighet for mange andre å kunne, ikke få inn 12 timer så klart, men få inn litt mer trening da, eller litt mer aktivisering da, om det er bare snakk om å gå fra en treningsøkt i uka til 2 eller 3, da, så mener jeg at det skal være fullt mulig. Ja. Arrestere meg, så tar feil at det er helt umulig, men det handler om å være litt sånn åpen for at ofte er 20-30 minutter mer enn godt nok også, hvis det er det som trengs. Ja, og det er viktig å tenke på. Det må ikke være en time. Nei, det kan være et kvarter, det kan være 20 minutter, det kan være 5 minutter, det kan være egentlig hva som helst. Ja. Det må ikke være en spesifikk time, klokketime. Mm. Det kan være nøyaktig hva du vil. All bevegelse er god bevegelse. Yep. Og spesielt hvis man har en veldig stillesittende jobb, da er i hvert fall all bevegelse god bevegelse. Absolutt. Ja, så det er egentlig veldig fint å avflytte der, føler jeg. Mm-hmm. Håper dere har vært inspirert til å finne litt mer eliminere litt mer tidstyver, få inn litt mer kvalitet på minutterne og timene man kanskje egentlig har til overs i hverdagen, til å strukturere dagen rundt litt mer trening. Så håper jeg at folk deler med oss da, sine erfaringer. Gjør gjerne det. Og så håper jeg gjerne at dere arresterer meg også, hvis jeg er bastant på det jeg sier, at jeg tror kanskje flere folk får litt mer tid til trening så man er åpen for det. Hvis jeg tar feil der, må dere arrestere meg, for at jeg snakker jo fra mine erfaringer, både fra meg selv og fra dem jeg følger opp tettest. Ser jeg hva som er mulig når man har litt planlegging der. Yes. Og med det, takk for at dere lyttet til oss. Ha det bra. Ha det bra.